av verdenscupen i fjor ble nummer 5 her på Lillehammer. Denne jenta kan opp i land. Og det gjør hun også. Er det opp mot Anette Sagens poengsum kanskje? Ja, det kan bli det. Hun får mye pluss for de har gått ned på farten, men lengdemessig så er det ikke helt der. 96 meter og 18,5 og 18 i stilkarakterer. Det kan bli jevnt. Jeg er redd for at hun kanskje kan gå inn foran, men hun går inn ett poeng bak. Sara Takanashi ligger på en andre plass, ett poeng bak Anette Sagen med 100.